Vi spør i timen. Spør i timen. Da skal jeg si litt i begynnelsen, og så er det åpent for spørsmål. Så nå har jeg på kamera, for det var mange som spurte om vi kunne gjøre det. Og så kommer vi også etter at kameraet er avslått, så er det lov å komme ned til meg og spørre spørsmål, og kanskje vi har en liten runde uten kamera. Hvis folk ikke har lyst til å spørre. Men jeg tror det skal gå bra. Så jeg har tatt opp pensumlista. Og pensumlista ligger på åpent da, på Himmeldex selvfølgelig. Og her ser vi at det er kapittel 1-6 i pensum. I tillegg til kapittel 1-6 så er det utvalgte deler av kapittel 8. Utvalgte deler av kapittel 8 er det jeg har kalt oversiktspensum, for vi rakk ikke å gå gjennom alle detaljene i forbindelse med kapittel 8. Men 8-1-8-4 er oversiktspensum, og kapittel 8-9 er oversiktspensum. Oversiktspensum, det betyr at vi skal kjenne innholdet og vite hva det dreier seg om, men kanskje ikke alle de tekniske detaljene, siden vi ikke rakk å gå gjennom det, hverken i øvingssammenheng eller i forelesninger. Men må vite hva det dreier seg om. Og i den sammenheng så hadde vi en handout, stemmer ikke det? Som så sånn ut. Den ser sånn ut, og den ligger på Himmeldex, åpen for alle sammen, og dere fikk også en papirkopi av den der. Som egentlig er bare en ekstra understreking, og egentlig det samme som står i kapittel 8-9. Det dreier seg om Lagrange-multiplikatorer. Så er kanskje en annen ting som er veldig viktig i pensum. Alle øvingene 1-6 er pensum. Bortsett fra et par oppgaver som står listet opp der, som vi ikke rakk å gå gjennom, som var knyttet til kapittel 8. Men likevel så er det synd å se på de oppgavene, for det at når du ser på de oppgavene her nå, og løser Lagrange-oppgaver, så ser du hva Lagrange-multiplikatorer kan brukes til, og hvordan det anvendes i for eksempel logistikk eller økonomi. Og det er kanskje det viktige, og det er kanskje det dere sitter igjen med om ett år eller to år. Ja, jeg vet hva Lagrange er. Men jeg husker ikke alle de detaljene, men det finner du ut. Men det å vite at det eksisterer, og vite hva det er, og hva det kan brukes til, og hva det er for noe, det håper jeg at dere husker om et år eller to eller tre. Selv om de regner tekniske detaljene er noe dere ikke kanskje har i hodet. Men løsningsforslaget er også pensum, og som jeg sagt til dere før, det er en viktig del av pensum, og eksamenen blir lagt på samme lest som eksamenen blir laget på samme lest som øvingene. Det betyr at det er samme stil, samme opplegg, og derfor så er det viktig å gjøre oppgavene, løsningene fra 1-6. I år er det 5 oppgaver. Noen av de oppgavene er ganske små. Bare noen få deloppgaver. På øvingene hadde vi A, B, C, D, E, F, G og halve alfabetet. Men en del av disse 5 øvingene her er ganske kort, med veldig få deloppgaver. Men vi har kanskje, det er også 1 eller 2 oppgaver som har en del deloppgaver da. Så det er litt forskjellig størrelse på oppgavene i år. Men det jeg kan si da, som fellesnevneren er, det er da at, og det er jo for så vidt noe som gjengår i øvingene, hvis du regner mange sider,
og du har liksom et kjempelangt svar over 3-4 utregningssider, da som regel noe, da burde dere være skeptisk. Gå gjennom deres egne øvinger, og ikke minst gå gjennom løsningsforslagene. Som regel så er det 2-3 linjer med regning, og ferdig. Kanskje 1 eller 2 linjer med regning, og så ferdig. Så det er mye korte svar. Så det er liksom lite eller ingen sånne kjempestore utgreiinger på mange sider. Slik at hvis du bruker ekstremt lang tid på en oppgave, eller sagt på en annen måte, hvis du regner veldig mye, så må du tenke det om å ta en liten pause og tenke, er dette her virkelig rette måten? Ofte er det korte, små og, hva skal jeg si, elegante løsninger som gjør jobben. Det her er forsiden til matteeksamen fra i fjor, som dere håper dere regner gjennom. Og forsiden i år er jo veldig lik da. Det står jo bare tidspunkt, det er 4 timer. Jeg tror det var 11 sider i året, hvis jeg ikke husker helt feil, og et vedlegg. Og så generelle råd. Skriv rett inn, ikke bruk for mye tid på kladding. Dere bestemmer selv hva dere synes er best, og det dere har gjort før, kan dere selvfølgelig bare fortsette med. Jeg trenger ikke begynne med noe nytt nå, 2 dager før. Men dere får så mye ark dere bare vil med for å skrive inn selvfølgelig, slik at prøv å skrive rett inn, og hvis dere gjør en feil, ok, bare kast arket og begynn på nytt igjen. Hvis dere synes det hjelper dere i forhold til tidsmessige ting, så gjør det sånn. Men dere bestemmer hvilken metode dere vil gjøre det på. Om dere virkelig ønsker å kladde, så får dere lov til det. Men det kan være lurt å bare prøve å føre inn med en gang, og så hvis du ser at nei, dette gikk ikke, så bare tar du et nytt ark. Men som sagt, foretrekker dere å kladde litt først, så er det lov. Men kladdearka skal ikke leveres inn, altså hvis det blir veldig rotete og kladdeark, så skal ikke det leveres inn. Ja? Ja, det som blir spurt om, krysser hvis du gjør små feil, og det er helt i orden for meg. Bare vær veldig tydelig på at når du har en oppgave, så setter du et klart kryss om, slik at jeg skjønner at det her er ikke en del av besvarelsen, da ser jeg bort fra det. Så ja, det er lov å sette kryss på den måten her. Men hvis det er hele siden, så er det bare å kaste siden da, selvfølgelig. Men det er lov med kryss, det er helt i orden. Ja, det er totalt i år da, er det 5 oppgaver som sagt. Og de har varierende størrelse. I tippa jeg kommer til å gå 2 runder. I tippa jeg kommer til å gå cirka i 10-tida og cirka i 12-tida. Da er det ikke så mye jeg kan svare på, altså. Men om det skulle være noe helt spesielt, så er jeg der og kommer og går unna. Men som sagt, det er veldig begrenset hva jeg kan si da, av naturlige årsaker. Åja, spørsmålet om jeg kan nikke om det på rett vei. Det vet jeg ikke om jeg kan, altså. Så det er nok bare sånne helt spesielle ting da. Men at jeg forstod da, så kan det skje av og til på eksamen, at det er helt spesielle ting. Og derfor så tar jeg de 2 rundene av, hva jeg skal si, sikkerhetsmessige grunner. Er dere godt forberedt? Har dere gjort øvingene? Har dere simulert en eksamen med å regne gjennom fjorårets eksamen? Brukt 4 timer? Brukte mindre enn 4 timer? Mindre enn 4? Og søren er for lite å gjøre? Har det vært for lite å gjøre altså i fjor? Ok, det var ikke det, blir det sagt. Hva ga dere karakter på dere selv da? Jeg kan si litt om
Hvis du husker det her I hodet da, prosentpoengmetoden. Som jeg tror at en A da fra 100% til 90, tror jeg det var. B var fra 89 til 80. C var fra 79 til 60, tror jeg, stemmer det? David. 59. Nei, 49. Skal vi se. Sånn. 59 til 49 Nei, til 50 50 og vi ser det fra 49 til 40 og F mindre enn lik 39 eller fra 0 da til 39 så det stygg jeg tror det var sånn Nei, altså du må ha minst 40 poeng for å stå. 40%. Jeg tror det var det. Men det som kan være lurt da, det å prøve å gjøre alle oppgaver. Hvis dere helt blank, så kan jeg ikke gi dere poeng, da må det bli null. Så bare prøv å gjøre pittelitt rann, så kan jeg i hvert fall gi dere en 10%, en 20%, en 30%. Så prøv i hvert fall og gjøre et eller annet på alle oppgaver. Oppgaven blir vekta. Det betyr at noen oppgaver kan telle mer enn andre. Så litt individuell vekting det på å dele oppgaver. Hva planen da fremover I dag og I morgen? Det å regne øvinger og regne eksamensoppgaver? Det kan være lurt. Det nok mye regning nå som kan være det lure. Og så tror jeg det møte opp da. Møte opp. 08.45, slik at dere ikke sent ute. Få en god frokost og møte opp I god tid, slik at det ikke blir noen stress og kav I børjan. Et spørsmål? Det vanskelig I faget? Noen sier ja, noen sier nei. Hvis 10 skikkelig vanskelig, og 5 midt på 3, og 0 kjempelett, hva slags poeng får matte 100? En 2-er? Ok, så det ganske lett, altså. Det ganske lett. Det noen som har 7-er, 8-er, 9-er? Ja, det noen som der ja. Altså litt spredning må vi regne med. Noen synes det kanskje greit, som kanskje har hatt matte for ikke så lenge siden, og noen har ikke hatt matte før og synes det vanskelig. Så litt spredning det nok, det regner jeg med. Så jeg håper da at jeg har funnet en relativ gylden middelvei. Selv om det mange deloppgaver, totalt sett, så tror jeg de relativt kort og tror de relativt lett, så dere... Jeg tror at fire timer skal være passende. Men jeg tror dere blir spurt da om store deler av pensum, så kan dere liksom ikke helt skippe store deler av pensum og satse på at det går bra. Dere blir som regel eksaminert i store deler av det vi har lært.
det her siste eksamen før jul? For de fleste så er det, og etter det så er det juleferie. Om det skulle være noe spørsmål, så jeg også på den Facebook-gruppa vår, og der kommer jeg til å svare om det noe dere lurer på, så kan dere bare spørre spørsmål der. Hvis det direkte spørsmål som dere ikke vil publisere til alt og alle, så det bare å sende meg en mail, eller sende meg en melding direkte på Facebook. Det også lov. Men en mail svarer jeg også på. Om det skulle være noe som dere bare vil spørre meg direkte om, så var det lov. Alt klart? Ingen frågor? Ok. Da tror jeg bare det at vi avslutter, og så slår jeg av kamera, og så om det er noen spørsmål, så blir jeg nå stående her litt av stunden fremme på kateteret. Ok, lykke til på onsdag.